Ja, vi har laget den lista sånn at den fungerer. Og nå skal vi gjøre sånn at vi kan trykke på en ting inn i lista der, en linje inn i lista, og så skal vi gå til en ny skjerm der vi får opp detaljer. Så jeg trykker her oppe for å lage en ny skjerm, og den skal være blank. Og så vil jeg kalle den for detaljer. Sånn. Da kan vi gå tilbake til screenen der, og så gir den navnet liste. Sånn, så går vi tilbake til detaljer igjen. På den siden så skal vi jo først ha et bilde av han Donald, eller Dolly, eller hvem det er. Og da går vi på image her. Drar den inn i siden, og så tar vi en label. Og drar den også inn her. Så må vi gå hit opp for å ordne elementene, sånn at jeg får labelen under bildet. Og labelen skal ha litt større skrift. La oss si 25. Dette kan vi ta. Og så kan vi kalle det for navn. Og bildet kan vi bare kalle det for. Vi kan la det bare stå sånn. Men for å få det til å bli se rett ut, så må vi endre størrelsen her til contain på picture resize mode, og så tar vi relativ size på høyden, setter vi det til 30%, og på bredden tar vi pick one og fit contents, sånn. Hvis vi skal forsikre oss om at bildet vises riktig, så går vi på advanced her oppe, ruller litt opp, og så går du på advanced der, og så går du på sizing. Og da står det 30% på høyden, men skal vi sette maksbredden til 80%, sånn at det aldri blir mer enn 80% bredt, og så setter vi makshøyden til 30% her. Det blir jo bildet seende litt ut, men ikke bryr det så mye om akkurat det. Hvis denne siden skal vite hva slags bilde som skal vises og hva slags navn som skal opp, så må vi hente det fra lista på forrige skjermen. Så vi går på lista der, og så går vi på blocks. Ok, nå skal vi programmere det her, og da går du først på data view list, og så velger du med data view list item click, det vil si når du trykker på en linjen i lista der, skal vi plukke ut row ID. Men hvis programmet skal huske det her, så må vi legge det inn i en lokal variabel, kan du si. Og da tar vi og initialiserer en variabel som vi kaller for row ID her. Og den setter vi opprinnelig til logikk, og så 0. Den ikke er noen ting som helst. Vi går på variabler, sett variabler row ID til den her, row ID. Du bare drar den inn og putter. Og når programmet plukker opp hva slags row ID du har valgt, så går du videre til detaljersiden. Så jeg går på kontroll der, og så navigate to detaljer. Og da er vi ferdig med programmeringen på listesiden. Så kan vi gå til detaljersiden og gjøre programmeringen der. Og siden heter detaljer, så vi skal finne ut hva som skal skje når den starter. Jo, da må vi jo sette bildet og navnet der til noe bestemt. Så jeg trykker på image igjen der, og så skal jeg fram image, set picture to. Så spørsmålet er da, hva skal vi sette der picture to? Det eneste picture kan være, det er enten et bilde som er inne i Thunkable, eller en URL. Det kan ikke være et bilde som ligger på nettet inne i databasen. Så vi må gjøre noe med denne Donald Duck-databasen for å få bildet vist i denne detaljersiden. Så vi går tilbake til tabellen vi har oppe på Airtable, og så trykker vi på pluss der. Så drar vi single line of text field, sånn, og så kaller vi den for URL, det vil si adressen på nettet til det bildet som er ved siden av det. Så det vi må ha nå, det er de URL-ene til de bildene som vi har plasserte inn her. Og den finner vi jo på den siden der på Donald Duck.
Hvis vi hører klikker på hvert av de bildene som de riktige, da. Da kopier bildeadressen for hvert av de bildene og putt dem inn i URL-en her. Neste dollar. Så nå har vi de riktige adressene til hvert av bildene her. Og da går vi tilbake til Thunkable. Og så går vi til detaljer, er vi på detaljersiden, ser vi på blokkene igjen. Så image, set picture 2. Det skal vi hente fra Airtable, så jeg tar Airtable der, from Airtable, eller Airtable get cell. Og row number, det er det samme som den row ID'en som vi det tidligere. Kolonnenavnet er nå, det er URL. Og så flytter vi opp det der fra image set picture 2. Og så putter vi value inn her bak. Skal det der stemme? Og så dupliserer vi hele den her. Og nå skal vi ha navn. Det ble skrevet med stor N. Og i den med det navn der, så skal vi nå ha value inn. Og da håper jeg at det her stemmer nå til slutt. Så det du måtte gjøre var å legge til en ny kolonne her i Airtable med de riktige adressene fra bildene som du får ved å høyreklikke og kopiere på hvert bilde der. Så nå skal det her forhåpentligvis virke til syvende og sist. Så jeg går tilbake til denne listesiden, trykker på live test. Ole, det var et veldig lite bilde. Så det vi må gjøre da, det er å gå på der detaljer i blokkvisning, og så går vi til design. Ser du hvor lite bildet ser ut, og det er nok på grunn av det vi gjorde her på advance, på sizing. Da setter den til, her vi må velge bildet, sånn. Går på sizing. Ser du her nede på max height, så står det 30 piksler, og det skal det ikke være, det skal jo være 30%. Da ser du bildet blir større. Så har vi kanskje fått rettet opp den feilen, det får vi se hvis vi trykker på liste her, og så tar vi et ny forhåndsvisning. Det ble avgjort bedre, men vi trenger en knapp for å komme oss tilbake til lista, sånn at vi kan få vist flere. Så vi går tilbake til detaljer der. Der trenger vi en knapp, en button, som vi drar inn. Den putter vi ned her borte, og så går vi på simple her, og så på button skriver vi vis liste. Den kan jo for så vidt være blå, men den vil ha den større. Og så vil jeg ha noe mindre avrunding på den. Jeg trenger ikke noe som strek rundt. Og da må vi programmere hva som skal skje når vi trykker på den knappen, så vi går på blocks. Button 1. Vend button 1, klikk. Skal vi på kontroll og navigere tilbake til liste. Da håper jeg at det virker som jeg hadde tenkt det skulle. Vi tar en live test der. Ja, nå ser alt greit ut. Da har vi fått jobba litt med listevisning i Thunkable, som er litt interessant å bruke. Så får vi se om jeg i dag får tid til å vise hvordan vi kan bruke dette listeopplegget til å legge inn flere forskjellige tester i en og samme quiz-app da. Men det ser ikke ut som jeg har tid til å vise det i dag. Men når vi sier oss ferdig med programmeringen for i dag, så får vi til det her. Takk for oppmerksomheten.